Louis, møt meg i kveld ved Østporten. Vi har en liten jobb å gjøre. Det var ille. Louis ville unngå at Thomas ble skadd, og ville slett ikke ta fram Anna. Men han ville heller ikke at kongen skulle sende ham ut i paikrigen også. Så han gjorde som kongen sa. Ok, etter meg. Og prøv å late som ingenting, hæ? Vi klarte det! Og ja, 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 så glad jeg er! Nå ser vi på han! Den er jo helt lik de andre du har. Hva? Ti stille, din festbrems! Aldri har verden sett en slik strålende and! Nå er det på tide med et... Hvem er det? Kom inn! Thomas? Ja, Thomas! Tilbakealt? Det var utrolig! Der sto han ensom i frontlinjen, men han ga seg ikke. Han holdt stand, så denne lille tassen stoppet egenhendig de fremrykkende horder. Ja, så? Han er en krigshelt, herre. Ja, nå, Thomas, jeg... Se opp, Boysenbær fra østlig retning! Hva behager? Jeg er redd han har mistet forstand, herre. Et krigstraume. Å nei, hvor lenge vil han være slik? Ingen vet, kanskje resten av livet. Å? Granatepleboy! Søkdekning! Ja, vi får gi ham vår største utmerkelse! Ja, herre. Var han ved sine fulle fem, ville han sikkert takket deg. Jeg følger ham til rommet hans. Takk for det, Cedric. Nå kan jeg endelig ta badet mitt! Åh, jeg føler meg elendig. Åh, det går seg til. Jeg bader uansett, jeg. Hva? Tenker du bare på deg selv? Nei, jeg har tenkt på den Anna ganske lenge også. Siden Thomas har gått fra vettet, trenger han den ikke. Så kom igjen, hjelp meg med det badet nå. Å, søren. Kom inn. Jeg er inne. Jaha, og hvem er du? Du husker meg nok. Jeg er Melvin, den litt skrudde vismannen som dukker opp rett som det er for å fortelle deg ting. Åja! Så, hva er det? Jeg må fortelle deg en historie. Ikke nå. Jeg har tenkt å bade. Kom igjen senere. Det er viktig. Åh, ok. Hva er det? En flanellograf, for å illustrere. Flanellograf! Det var en gang en mann, en rik og holden mann. Han hadde sauer nok, han heide mye land. Og bød han opp til fest, så spart han aldri på det grann. Ja, det var en gang en veldig rik mann. Ok, den var fin! Vi ses en annen gang, jeg... Vent, det er et øyeblikk, det er mye mer igjen. Det var faktisk to menn, og du har bare hørt om en. Åh. Oh.
Det var en gang en mann, en veldig fattig mann. Han eide ikke stort, kun et bitte lite lam. Og lammet var hans venn, der det spiste av hans hånd. Ja, det var en gang en veldig fattig mann. Så en dag kom det besøk, en gjest til vår rike mann. Hva gjorde han for sin gjest? For han måtte jo servere ham. Ja, skal vi se. Han hadde masse sauer, så han kunne bare dele en av dem. Grei løsning. Han tok den fattige manns lam. Han tok den fattige manns lam. Den rike tok og ga sin gjest den stakkars fattige mannens lam. Hva? Er den historien sann? Så sann som jeg står her i dag, er den historien der sann. Hvem er det mannen? Få høre! Å ta den fattige mannens lam, når han hadde masse sauer, og den fattige bare hadde én? Makan! For den grusomheten skal han tilbringe resten av livet i fangehullet mitt! Hvem er det? Å, kong George, den mannen er deg. Hva? Du er kongen og har mange gakkaker, men Thomas hadde bare én. Og den var han svært glad i. Men du tenkte ikke på Thomas. Du tenkte bare på deg selv og hva du ville ha. Når vi er selviske, gjør vi andre mennesker vondt, slik du har gjort Thomas vondt nå. Gud vil vi skal elske våre naboer, ikke gjøre dem vondt. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Her er det du må gjøre. Be Thomas om tilgivelse. Og så? Ja? Rett opp. Og nå visste kong George nøyaktig hva han skulle gjøre. Louis, tapp badevann! Hva? Stol på meg! Ok. Jeg går og finner Thomas. Han tenkte at Thomas ville ha gått av et bad i det kongelige badekarret. Hallo! Her, nå skal vi vaske deg litt. Og sant nok, det hadde han rett i. Hei, hvor er jeg? Åh, for et badekar? Er jeg i himmel? Nei, er du gal? Det er mitt badekar. Jeg har noe til deg. Kakaken min! Kong George fortalte Thomas hva han hadde gjort og ba om tilgivelse. Etter å ha tenkt seg om litt, tilga Thomas ham. Så ba kong George Gud om tilgivelse også. Og ja visst, å få tilgivelse føltes bra. Og de som han hadde gjort vondt, Thomas og Louis også, som han tvang til å gjøre gale ting, følte seg mye bedre når de skjønte at kong George virkelig angret. Ja, det var en lykkens dag. Nå, kong George, hva har du lært i dag? Hva jeg har lært? Jo, hør her. I dag har jeg lært at å være selvisk, det er ikke bra. Jeg var det, men ble ikke glad. Jeg ville jo bli lykkelig, og trodde det var rett, men det kakke. Jeg tror du mener vakke. Du mener vakker. Så dum jeg var, for nå vet jeg at før jeg tenker på meg selv, bør jeg tenke på deg. Det er min klare beskjed til alle deg og min venn. Hvis du vil gjøre livet godt, er intet verre enn å være selvisk. Selvisk, det er ikke bra. Jeg var det, han var det, men ble ikke
veldig lykkelig og trodde det var rett. Men det kvakke. Kvakk, kvakk, kvakk. Nei, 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 det kvakke. Det er det skal være. Nei, det kvakke. Bon George, det vakke. Nei, det kvakke. Det heter det vakke. Det var ikke. Det var ikke.